Da skal vi gå ut og gå en tur I fjellet, og Rune, når jeg sitter på en fjelltopp, så lurer jeg ofte på hva den fjelltoppen rett overfor heter, og hvor høyt det kanskje, og sånne ting. Mm. Du har en fin app som kan hjelpe meg der. Ja, der har vi en app som heter I Sikte Norge, og den løser alle de spørsmål som du måtte ha I forhold til hva heter den fjellet, hva heter fjelltoppen der, og hvor høy den, og hvor langt unna den. Her I Østfold, hvor studiet så det jo sørgelig få med fjelltopper, men vi kan sette den opp til å skulle måle I hvert fall 8 mil, tror jeg det. Og da snur vi telefon. Og da får vi opp den som heter radar, og da ser vi det at I den retningen som nå holder, som da blir cirka nord-nordøst, så kommer det opp to fjell. Der står det på det ene Knivsfjellet, 72,7 kilometer unna, og det fjellet 307 meter høyt. Litt nærmere, men litt bortafor, så legger Høgåsen 75,2 kilometer unna. Jeg kan også velge det. Hvis at jeg på fjellet, og det blir fryktelig mange fjell I veien, så kan jeg velge helt til høyre, hvor langt unna, for eksempel, jeg skal bare de som 37 kilometer unna. Og får vi se for oss at vi står på en fjelltopp og ikke inne I et studio, som vi virkelig faktisk ser disse fjellene gjennom kamerabildet vårt da. Det riktig. Og da ser vi det at I Østfold her, så det faktisk ingen, og vi ser oppe på radaren til venstre der, så det ikke en eneste prikk noe sted. Hvis jeg da går opp til 8 mil igjen, så ser vi at det kommer inn to prikker, og det de to fjellene som vi nå ser her. Den her har jeg prøvd flere ganger oppe på fjellet, og den funker utmerket, men det kan bli veldig mye informasjon, så det viktig at du ikke har for mange kilometer bakover du skal skanne det. Og det stemmer forbausende bra det jeg får opp. Så du har brukt den her ute I terrenget, og synes du har fått opp gode resultater? Riktig. Ja. Det her en typisk app som beregnet for uteskole, skal også ikke at du ut på tur privat, og har lyst til å vite hva det du har rundt deg, som du sa I innledningslisten. Den vil jeg gi karakter 8. Den av og til litt hakket til å få I gang oppe på fjellet. Etter oppdateringen på iOS så har den vært mer stabil. Så nå en 8 bra. Det eneste du trenger på mobiltelefonen da GPS slått på. Du trenger ikke ha datatrafikk, eller? Nei, ikke da. Kun GPS-en slått på. Kun GPS, det koster deg ikke noe å bruke. Nei. Nei. Den her bare for å bruke I Norge selvfølgelig, eller? Bare for Norge, men det finnes visst nok også for Europa, men den har jeg ikke lastet med. Nei,